Furuseth, Grønvold, Kødebø og Robin Bakke-Andresse. Så stikker Rødengen i alternativet. Stikker Rødengen i alternativet. Skal vi se om det var lurt. Får med seg Bakke-Andresse. Bakke-Andresse prøver seg, men har for lite fart. Halvorsen, andre, Furuseth, tredje. Bakke-Andresse, fjerde, Rune Grønvold, femte. Og Bakke, nei, Fønnebø, sjette. Rødengen har tilrivet seg noen meter, men har han ferdig alternativet. Skal vi se om det var eventuelt et sjakktrekk. Det er Halvorsen, Furuseth på de neste plassene. Bakke-Andresen, Grønvold, Fønnebø. Så går Fønnebø i alternativet. Fønnebø går inn. Rødingen passerer tre runder inn i kommando. Fønnebø med Halvorsen på inneren og gjør også Furuseth. Så står vår venn Fønnebø på inneren. Halvorsen. Så prøver også Furuseth seg mot Fønnebø. Fønnebø svarer opp. Fønnebø får inneren på neste. Her er Halvorsen, Fønnebø. Furuseth, så snurrer Halvorsen. Her er Fønnebø, så snurrer også nesten Furuseth. Da kommer Grønvold forbi. Her er Furuseth, dette ned på en femte. Halvorsen er fjerde, Halvorsen femte. Robin Bakke-Andresen har kastet inn håndkla. Blir nummer seks i dagens A-finale, hvis det ikke blir noe svart flagg ute og går. Det er Rødengen som leder to runder igjen foran Rune Grønvold. Og så er det videre av DC og B. Martin Furuseth på tredje. Fønnebø fjerde. Halvorsen femte. Så langt. Ja da. Det er ikke avgjort noen ting her. Muligens vinneren av A-finalen er avgjort. Kommer Rødengen inn på fra Nordre inn til passering. En runde igjen i kommando. Det er Halvorsen i alternativen og snurrer. Grønvold andre, Furuseth tredje. Fønnebø fjerde, Halvorsen femte. Da er vi ute på siste runde. Alle bortsett fra Robin Bakke-Andresse, som dessverre står igjen i dumpa her. Med en skadeskutt sammen 900. Trond Rødengen har leda fra start. Nå har han bare Nordre svingen igjen. Fønnebø har fjerde. Men vinner Trond Rødengen, NMK Kongsberg, mine damer og herrer. Andreplass til Rune Grønvold, Grønvold Motorsport og NMK Sande. Tredjeplass vinneren av DC og B, Martin Furuseth. Fjerdeplass til hans Bjørnar Fønnebø fra Nord- og Uvedal. Femteplass til Lars Christian Halvorsen fra NMK Tønsberg. Og sjetteplass til Robin Bakke-Andresen, NMK Tønsberg. Det vi hadde med kjøring